Hei sann, har du et ønske om å ta kontroll på LED-stripsen fra Biltema selv og programmere den til å gjøre akkurat det du vil? Da har jeg en enkel måte å komme i gang på, som jeg skal vise deg nå. Jeg hadde liggende noen avklipp fra LED-strips jeg har brukt i huset her. Og i stedet for å kaste det, så tenkte jeg at jeg kunne prøve å programmere det med Arduinoen min. Dette er en gammel Arduino. Du må ikke akkurat ha denne typen for å få dette her til å fungere. Det fungerer med de mindre versjonene og de større. Bruker bare et 9 volts batteri til å drive LED-stripsen. Det er litt grovt oppsett her, bare for å vise. Jeg skal vise deg veldig enkelt hvordan du setter opp batteri LED-strips og kobler til Arduinoen din. Så har LED-stripsen din her med data inn, ground og VCC, så pluss. Så har jeg et 9 volts batteri. Du kan bruke en annen strømkilde hvis du ønsker det. Det er opp til 12 volt denne her fungerer på. Det er minus, pluss, kobler da inn pluss på batteri der, minus på batteri her, så har du Arduinoen din. Så kobler du deg inn på ground, minus, på Arduinoen. Så inn på pin 6. Som dataen kommer ut ifra inn på LED-strippen. Så verre enn det her er det ikke. Pluss litt programmering. Og som du ser her, så har jeg koblet veldig grovt til batteri direkte inn på LED-stripsen. Og pin 6 inn på data inn. Og minus inn på Arduino. Du må ha begge ground-punktene dine koblet til, ellers vil den ikke fungere. Kobler du ifra Arduinoen, så vil bare LED-strippen stoppe opp på den modusen han sist var. Blir stående. Da får den ikke noe mer signal inn ifra Arduinoen. Setter du ned, så starter den på nytt. Ok, så da har vi kommet til den delen hvor vi skal programmere Arduinoen. Jeg har åpnet Arduino IDE. Går ut ifra at du har allerede installert det på PC-en eller Mac-en din. Og så må jeg installere et bibliotek fra Adafruit som heter NeoPixel. Den her, installerer den, installerer alt. Der er den installert. Bruker Adafruit sin NeoPixel, for den fungerer bra.
Hvorfor sitte og programmere alt på nytt når det allerede noen som har gjort jobben for deg? Bare tull. Så går du inn på fil, eksempler. Det bare for å få en grei start, som du kan sitte og tinkre med senere. Neopixel, Adafruit Neopixel. Og så brukte jeg den RGBV Strand Test. Åpner den. Og her har du da forklaringer på programmeringa og ting du kan endre på som du ønsker. Legge til eller fjerne moduser. Eneste du må endre vel antall ledd du har på stripsen din. Den kommer med 60 her, ser jeg. Har du 20, så skriver du 20. Så kan du endre leddpinnen din fra 6 til noe annet. Hvis du allerede bruker pin 6 til en annen ting du vil programmere inn. Så har du lysstyrke. Står på 50%. Da er det bare å laste den opp på Arduinoen din og koble til LED-strippen. Så skal det begynne å lyse. Får du noen problemer, så kommenter under. Så skal jeg prøve å hjelpe deg så godt jeg kan. Jeg er ingen verdensmester i Arduino, men litt kan jeg. Så da har jeg vist deg hvordan du lettvint kan koble opp og programmere LED-strippen din selv med en Arduino. Ønsker du flere videoer som det her, så kommenter under. Jeg lager gjerne flere videoer med Arduino. Jeg synes det er kult å drive med selv. Vi ses!